etter 60. Hør deg som hjemme, slår deg ned, ta en del med de som prøver å glemme. For alle har en historie, men man hører aldri noen som prater. 23. februar i Wolverhampton. Jeg har brukt god tid på å forberede meg til å gå proff og gått konkurranse over flere år. Så nå føler jeg det endelig er på tide å steppe opp. Jeg føler det er perfekt tid nå. James Dixon har brunbelte under Braulio og Estima og trener med Andre Winner, en UFC-veteran fra England. James Dixon er ganske god, men han er 1,68 høy, så jeg føler jeg har en veldig stor fordel. Jeg føler Kenneth, han er mye bedre enn James Dixon i alle aspekter, så jeg har blitt pushet til grensa hver eneste trening. At jeg er farlig overalt, og under hele kampen også, jeg har god kondis, sterk syke og sta som faen. Sta, sinnssykt bra boksing, dritbra kondis, veldig bra i utsu, ja, takedown defense. Eneste du ikke gjør er kanskje sparke jævla høyt. Sparker kanskje ikke så høyt. Jeg oppskrytter ikke den sparken. Tror du det blir stream? Det virker som et veldig seriøst stevne. Kenneth har gått på det før. Første amatørkampen min var der. Ikke noe vondt å si om det, ass. Det var bra, det. De hadde til og med sånn intervju og greier etterpå. Fikk ikke noe penger, da, men... Til alle som sliter med penger, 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 penger. Denne her er til dere. Til de som føler en dritten, dritten. Denne her er til dere. Du skal banke dritten da. Ferdig snakka. Jeg er på 30-60. Sverdvik. Snart del av Drammen. 30-40.